40 ruta langs norske kysten kalt riksvei nummer 1. Denne viktige samferdselsåren trafikeres nå av skip som til sammen verdt 100 millioner kroner. Det siste av 7 nye skip nå satt inn i fart. Det polarlys, sjøens pinup, som en avis kalte den. Her ligger polarlys i Ålesund, og vi nytter høvet til å se oss litt om. Den vakre spisesalen rommelig og lys, med dekorasjoner av Alf Rolfsen. Interiørarkitekt Hugo Kaltenborn har ansvaret for innredningen. Den elegante salongen, også med Alf Rolfsen utsmykninger. Et gløtt inn i en av lugarene. Kaptein Kvikstad og Losen med rette stolte av skipet. Polarlys et helt moderne skip. Utstyret selvsagt det beste som kan skaffes. Og nå mener en at alle anløpsstedene til Hurtigruta skal kunne betjenes bedre enn noen gang før. Skipet kan ta både passasjerer og last. Molde, Rosenes by, anløpes. I alle havner ble polarlys tatt imot som en dronning. Det var taler og gode ønsker. Den første ferden ble en triumfferd. Nordover betyr Hurtigruta så å si alt når det gjelder forbindelse sørover i vinterhalvåret. Og alle gledet seg over at det store utvidelsesprogrammet nå ferdig. I Trondheim sier vi farvel til polarlys, som skal videre nordover.
Und es wird in ungefähr eine halbe Stunde passieren, wenn wir Folge ankommen.